Velkommen til nok en kampdag direkte. Litt forsinka, det skal vi finne ut hvorfor straks. Vi skulle starte halv åtte, noen få minutter forsinka. Men det betyr at det er enda nærmere kamp mot Brann. Ja, det er storkamp i kveld, og vi har fått storfint besøk i Markus Henriksen. Velkommen. Takk for det. For en uke siden så satt vi her foran vikingkampen, da hadde vi far Henriksen i den stolen der med et byttet kne. Nå har vi en ny Henriksen i stolen, han var sykemeldt han for en uke siden, og nå har du blitt sykemeldt, Markus. Men heldigvis var ikke så ille som kanskje du frykta. Fortell oss, hvordan går det med deg nå? Jo, det går bra. Det er en grad mellom 1 og 2 på leddbåndet på innsiden av kneet, så... Vi trodde og fryktet at det kunne være lenger, men heldigvis er det bare et par kamper, men det er selvfølgelig kjedelig når det er en såpass travel mai som vi går inn i. Var det sånn, altså det var jo sånn at du fikk skaden torsdagskveld, du fikk ta den MR sent ettermiddag, fredag, og så fikk du vite at svaret kommer ikke på lørdagen. Hvordan var natta fra fredagen til lørdagen når du lå og grublet her? Var det liksom, nei. Kan jeg være korsbåndet, liksom? Altså, var du der? Altså, jeg var inn på tanken, det er såpass ærlig må jeg være, fordi at nå har det jo vært, som du nevnte tidligere, nå så er jo en del av familien som har slettet litt med knær. Så da tenker man jo alltid det verste. I tillegg så var jo de første dagene veldig vond, og de torret og bøy og tøy nå på det. Så vi visste liksom ingenting, så det var bare å krysse fingrene, og da er det ekstra vanskelig når det tar et par dager mer enn du skulle ønske. Ja. Heldigvis så var det ikke så ille. Markus er i full gang med opptrening, og det var derfor vi er litt sent i gang, for at Markus har vært og trent. Så jeg fikk en melding for litt siden og sa jeg må gjøre for de to siste øvelsene, jeg må dusje, og så kommer jeg. Og her sitter ja, det mener jeg er godkjent grunnlag. Jeg har trent og så godt jeg kunne, og så raskt jeg kunne, så jeg gjorde alt jeg kunne for å rekke det. Ja, ja. Bra, bra, Markus. Greit. Men det er kamp mot Brann. Vi må se på lagoppstillingen til Rosenborg. Se om vi får opp den her. Hvis vi venter, den ligger og går og ruller under her selvfølgelig. Og da ser vi jo at det er ikke noen forandringer fra laget Bodø. Nei. Hva tenker du om det? Jo, jeg tenker at Dino som småsliter litt med en vond lysk. Og det er jo den gjengen her som levert veldig bra også hjemme mot Viking. Og så tar vi med oss, altså mot Bodø/Glimt, så tar vi med oss kun poenget, men vi vet jo selv at vi kan mye bedre i selve prestasjonen, og det håper jeg at vi får se i dag hjemme mot Brann. Hva var det som fungerte mot Viking, både før og etter du måtte gi deg? Jo, jeg synes vi har jo en plan, og spesielt hjemme her nå, så skal vi gå ut fullt, og det er vi som skal underholde. Vi ønsker å gjøre Lerkendal til våres fort, og da er det viktig at du går ordentlig ut av startblokken. Det synes jeg vi lyktes med mot Viking, og så synes jeg at vi tør enda mer på hjemmebane har gjort og skape mye, og i tillegg har det jo, du vet jo hos fotball igjen, når vi fikk det 2-0-målet rett før pause der, så sig mye av lufta ut av Viking, så mål preger jo kampen også. Men det kanskje mange av supporterne har kanskje savnet de par siste årene, det er jo liksom at hvis vi tar ledelsen, at vi jakter to, og når vi får to, så jakter vi tre og fire, og sånn virker jo andre gangen her, at vi jakter bare mer mål. Ja, altså det er jo det vi ønsker, og det er det vi har øvd på mye vinter, og det er jo det at vi ønsker å være et litt mer fremoverrettet lag, vi ønsker jo å dominere, vi ønsker å skape sjanser, og det er jo ingenting i fotball som er artigere enn hvis du får seere, men i tillegg spiller god fotball, og det er jo det vi ønsker. Vi slet litt med det i Bodø, men Bodø er jo et veldig godt lag og har en veldig sånn klar identitet, og det er tøft å komme til Bodø. Og så synes jeg at vi må skryte av det og skryte av guttene nå, at når de ikke har en super dag, likevel klarer å komme seg til poeng. Det viser at moralen i laget er stor. Ja, og vi skal ta en liten kikk på hvordan det så ut oppe i Bodø, men jeg bare minner om det da. Hvis det er noen som har et spørsmål til Markus, skriv det i kommentarfeltet, så skal jeg stille videre til Rosenborg sin kaptein, men nå skal vi ta oss og kikke litt på hvordan det så ut oppe i Bodø, Markus. Du satt... Jeg satt godt klistret i stua og følte meg. Ja. Hva var dine forventninger før kappen? Jeg forventet at vi skulle henge med, og at vi skulle være med på bildet. Jeg hadde ønsket at kampbildet skulle være litt mer favor i Rosenborg. Jeg synes...
vi startet litt bakpå, spesielt den starten, altså det viktig å komme ut ordentlig fra start, og det første som skjer at Høybråten venstre midtsommer til Bodøvind får gå hele aksen og nesten ha i avslutning, og da blir du automatisk tidlig litt bakpå, og så skjer det her. Ja, så skjer det her litt senere. Ja, og det var jo faktisk bare etter en drøye 10 minutter at Botheim fikk snekke seg gjennom, og så får de den shortliten de kanskje trenger, det. Mens vi tenker, Ja, det blir jo starten på fotballkampen, veldig mye å si. Heldigvis, etter vi var litt på herdene, så fikk vi kjempefin scoring med Holse, som vi får se her nå. Det et godt spill, og det jo det vi ønsker å se mer av. Men igjen, Bodø/Glimt gjorde det vanskelig for oss. Ja, veldig godt. Jeg vet ikke om du kan si godt sett av Guillermo, for det ser jo nesten ut som det en såkalt no-look-passning han har der. Men hva skjer andre gangen? Hva de forklaringen på hva som skjer andre gangen? Andre gangen synes jeg vi går litt oppløsning. Jeg synes det. Altså, vi er ikke helt på plass. Vi er hverken full eller fisk, som du sier. At vi står hverken kompakt eller vi står hverken høyt og lar Bodø/Glimt på alt som spiller om. Det er for dårlig, men nok en gang. Dere er jo i kjempeskåring, og Bodø/Glimt er jo en veldig god angrepsfotball. Men vi er litt bakpå hele veien, og lar Bodø/Glimt komme litt for lett til, men igjen, vi må ta med oss at vi klarer å komme tilbake i kampen. Og jeg synes de siste 10 minutterne er jo så litt mer som vi ønsker å spille. Men vi skulle ønske at det var at vi begynte med den snuoperasjonen litt tidlig. Men Molins hadde ikke mer saft i føtteren etter 45 minutter. Dino var ikke med. Nei. Vi hadde kanskje ikke en naturlig spiss på topp der i Vecchia. Hva har det å si, tror du? Altså... Jo, altså det har jo. Det er jo et bytte som var litt tvungen, da. Med tanke på at Molins har jo vært veldig lenge uten å kampe. Nå var det jo kanskje litt mer startkampet på han litt tidligere enn forventet, på grunn av litt problemer for Dino. Men Rasmus kom inn og hadde kjempefin scoring, og det er viktig, for i Rosenborg skal det være konkurranse om plassene, og da er det viktig at de som kommer inn preger kampen, og det synes jeg spesielt en Eddie og Rasmus hadde to veldig gode. Ja, for det virker som det skjedde etter deg, ja. Jeg er helt enig, og det ble litt sånn at du ga litt, du ikke har tenkt så mye konsekvenser, og det som oftest er det du må for å spille god fotball. Hva tror du det hadde å si for Rasmus å få inn skåringen som... kom hit i fjor, kom jo hit så å si med fersk covid i kroppen. Han klarte ikke å trene skikkelig, han kom seg aldri inn på laget, og spisskøa er lang. Ja. Hva har du å si et sånt mål da? Jo, det har veldig mye å si. Altså, selvtillit er viktig, og det er jo som du sier, når han ikke har fått så mye spilletid, og i tillegg det kommer en T-spiss i tillegg, så føler du deg, altså du vil jo tro at som spiller så blir du litt mer stresset da, men hvis du viser virkelig hva som bor i deg, altså det er da du skal vise at, hallo, her er jeg, og Rasmus har i hvert fall startet det med et godt innhold på en veldig god avslutning. Veldig god avslutning. Mm. Vi har Dino, vi har Guillermo, vi har Ole Sæter, vi har da Rasmus, Så vi har jo bra dekning der nå. Alle begynner å vise seg frem. Nå har ikke Ole Sæter vært på banen, ja, selvfølgelig, men det har vel noe å si det også? Det har veldig mye å si. Det er viktig. Altså, hvis man skal konkurrere på flere plattformer i tillegg, da, så er det viktig at konkurransen er stor. Og du ser spesielt sånn som i mai måneden, når det er veldig mye kamper, sånn som i neste uke er det 3 kamper på en uke. Og da er det viktig å ha en god og bred tropp. I fjor, når vi møtte Brann, da var ikke du her. Nei. Hva gjorde du da, Markus? Da satt jeg og så, da var jeg koronasmittet og satt innelåst på Thon Hotel i Oslo og følte med kampen. Hvis ikke jeg tar helt feil, så synes jeg vi startet veldig bra. Første 20-25, og så får de med i scoring. Litt sånn ut av ingenting, og etter det så... Ja, det er tøft å se på. Vi skal snart se på målene, men hvordan var det for deg nedi der? Altså, du var jo på landslagssamling selvfølgelig, og du var vel nesten så å si på samme hotell en liten måned her, eller? Ja, det var mange uker, ja. Det var nesten en måned. Det var mye, fikk vi ikke lov til å gjøre noe. Kjøkkenet måtte stenge, så det ble jo mye takeaway-mat og lite kvadratmeter vi kan forholde oss på. Vi fikk ikke bruke gym, ingenting, så det var spesielt tid, det må jeg si. Ja, greit. Da har du i hvert fall hatt viruset. Du har sluppet å tenke på det siste halvåret, men
Vi skal se på det du fikk se fra sofaen nede der, da, kampen mot Brann. Nå går vi bare gjennom målene her, da, og her er det et langskudd, og så er det Faye Lund som skår, egentlig bare kikker på den. Jeg vet ikke helt hva som skjer der, om han er blokkert eller hva. Og så har vi Eddie, da, som er uheldig og sender gjennom Bamba, som skårer. Og så nå er det jo riktig som du sa, vi starta jo faktisk med noen skikkelig feite sjanser. Og så er det dem som bare smeller inn to på de to første mulighetene. Så får de 3-0 i starten av andre omgangen. Og ja, da var det ganske mørkt, for å si det sånn. Da var det ganske mørkt. Altså, hvis ikke at det er helt feil, så var vel den kampen før den her, og var vel med Viking borte, da vi tappet 3-0. Riktig. Så jeg tror ikke, altså, guttene var ikke sting av selvtillit, og i tillegg da, når man går ut og skal revansjere seg, og starter egentlig ganske bra, og så gjør vi det veldig vanskelig for oss med å ligge under 3-0 der. Og så husker jeg det ble litt spenning på slutten, men dessverre så holdt det ikke for poeng. Nei, det gjorde ikke. Det som har skjedd. Det er viktig, og det setter vi et stort kryss over. Men det har alltid tenkt på som fotballspiller, betyr en, altså nå var jo ikke du med å spille, du skal ikke være med i kveld heller, men for dem som var med i kampen der, betyr den kampen noen ting i kveld, eller er det bare, har det ingenting å si? Jo, altså jeg håper når man har en dårlig opplevelse fra forrige gang man møtte det laget, så bør du gi den effekten av at du er revansjesugen, at du ønsker å vise deg fra det skuffende som skjedde sist. Det har selvfølgelig litt å si, det har det, for at du tenker ut. Det er jo sånn, hvis du er på en arena der du har gjort det bra tidligere, så kommer du inn med den feelingen nå at å, her har det vært god. Og det har litt å si for ganske mange spillere, men ikke for alle. Men jeg forventer at i dag har det en positiv effekt da. At det er mye som skal revansjeres. Og så er det jo en del spillere her som er med i dag som absolutt ikke var med på en kampen heller. Det skal også sies at det var den 3-4 stykker som ikke var med på kampen. Ja. Så ja, det blir fryktelig spennende. Det er ikke mer å si om det. Jeg sa i sted at dere kunne sende inn noen spørsmål til Markus hvis dere hadde det. Jeg ser i kommentarfeltet her at det har i hvert fall kommet inn, mener jeg, så et spørsmål lest her i sted. Nå fant jeg ikke igjen, så jeg kan ikke si hvem som stilte, men det var i hvert fall hvem du mener er tidenes beste Rosenborg-spiller, mener jeg det sto her. Hvem er det, Markus? Tidenes beste Rosenborg-spiller? Ja. Altså, det er vanskelig, men altså du kommer jo nesten ikke utenom en Roar Strand, da, som klarte å prestere det han har gjort i så mange år, og så trofast som han har vært. Og hele tida, det er jo litt sånn, uansett hva du driver med, at hvis du er en plass veldig lenge, så kan du dabbe. Noen plasser han, Roar, hadde de kvalitetene at det aldri skjedde. Så jeg må kanskje si at Roar Strand. Ja. Og så mener jeg at jeg så at Christer Vassen, takk for at du stiller spørsmål, Christer. Når får vi se Seid? Emil Konradsen Seid skår sitt første eliteseriemål, og hva, det her også, er det her også mentalt? Altså, når det liksom aldri får hull på den byllen? Jeg tror for en sånn spiller som en Emil er, en ung gutt som har alle mulige ferdigheter i sitt register, så har det vært mye stang ut for nå. Jeg tror den, når han får sin første scoring, jeg håper jo at han allerede får det i kveld, for jeg tror det gjør mye med en sånn en spiller som en Emil, det tror jeg. Så det er ingenting som har vært artigere enn at han klarer å komme på scoringslista. Ja, vi håper virkelig at Emil i dag dribler den av to mann og setter den i kassa. Skal vi se. Elias Gulseth, han spør, Halla Markus, hvordan går det med foten? Det hadde vi i starten av sendingen. Det går ganske bra. Du kom i hvert fall hinkene. Det var ikke så mye hink heller. Det var ikke så mye hink på foten. Det er litt bedre gange nå. Ja, det er litt bedre gange. Ja. Det er sagt 4 uker. Hva er det der ved? 4-6? Ja, så målet er første kamp etter ferien. Da. Lurer på om det er Strømsgodset borte. Ja. Det er det som er målet, og så håper vi og tror at det er 13. juni. Ja, at det er det vi klarer. Hilde Loktu har et spørsmål. Det skal vi ta. Ja. Har du eller andre spillere, nå kan du sikkert bare snakke for deg selv, da, merket forskjell etter at det ble ansatt mental trener? Jo, da, Rosenborg har da
Martin Lagangergård, som sitter, han jo dansk, og sitter i Danmark, og han har ikke vært der fysisk ennå, men har hatt en del samtaler med spillerne digitalt, både med spillere og trenere, vet jeg. Ja, jeg tror absolutt at det har vært et par prosent opp etter vi ansatte Martin. Han er veldig dyktig, han var jo her også i den tiden når vi hadde ham ren. Ja, du var jo også sånn. Jeg er litt kjent med han fra før, så Martin er kjempedyktig, og som jeg tolker også, så er det veldig mange spillere som setter pris på det. Altså det er jo ikke en A4-hverdag, og spesielt når det har vært litt tunge stunder, så er det litt ekstra godt å få åpnet seg, og det tror jeg vi absolutt har dratt nytte av. I de andre klubbene du har vært i, du har vært i Europa noen år, nå har du hatt mental trener der også? Ja, vi har hatt det i alle klubbene jeg har vært i, så det er ikke noe tvil om at det har en effekt. Mm. Ok. Hvem blir Eliteseriens heteste salgsobjekt i sommer, og hvorfor er det Emil Seid? Lasse Petersen. Ja, det er jo fint da. Men Lasse, da spurte han og ga svaret. Ja, men jeg tror vel Emil må vel kanskje begynne å score litt mål, hvis han skal ryke ut allerede i sommer. Ja, altså, det har mye å si det, og det er ikke noe tvil om det er jo, finnes jo plenty med unge gutter, og å score mål er jo en evne som veldig mange klubber ønsker, og det er små ting, det som jeg sa på forrige her nå er jo at hvis du først får hull på den byllen og han begynner å score mål, så har han hele motorveien foran seg, tror jeg. Altså. Hva, hvis vi går tilbake til kveldens kamp, hva tror du blir viktig for oss i kveld mot Brann? Jeg tror det er veldig viktig å starte godt, det tror jeg. Også, jeg vil jo tro at det er et brannlag som ikke kommer hit med stinn av selvtillit. Det er viktig å ikke gi dem noe gratis. At vi går ut, presser høyt og viser at velkommen til Lerkendal. Det handler om å vinne de tette duellene i starten her, og så vil spillet komme av seg selv. Så handler det om at når vi vinner ballen, at vi er litt rolig og tør å spille litt mer enn hva vi... Ja, det forventer jeg, og det bør vi få til. Altså, jeg synes vi har fått en god start på årets sesong, og jeg føler at vi har tatt steg kontra i fjor, og da er det viktig at sånne her kamper skal vinnes. Det er ikke noe tvil om det. Man kunne jo få mistanke når man så forrige serierunde at Vålerenga kanskje tok litt lett på Kristiansund, og så gikk de på en klassisk smell og tapt den kampen. Tror du noe fare for det når det kommer et lag som har fått juling i tre kamper på rad hit? Nei, det tror ikke jeg, men jeg tror også at det blir en tøffere kamp enn hva folk tror. Det tror jeg absolutt, for det er vel mange som tenker, herregud, Brann, de har nå tapt de tre første, han har ikke vært i nærheten. Jeg så den kampen de hadde mot Molde sist nå, og at det ble 4-0 til Molde er ganske utrolig, for det er jo Brann som styrer spillet litt, men Molde er veldig effektiv, og Brann slurver veldig mye defensivt. Men selvfølgelig, altså, vi skal ha selvtillit, og vi har en veldig god opplevelse fra sist vi var på Lerkendal, og jeg håper og tror at vi tar med oss det. Så jeg regner med at vi får se et helt tenkt Rosenborg, det forventer jeg i starten her. Mm. Vi skal snart høre hva Kristoffer Zakariassen har å si foran i kampen, men vi tar et par spørsmål til først. Emil Moen, hva betyr det å få Tetti tilbake? Og hva synes du om det da? Jo, jeg synes det er kjempefint. Tetti er jo en kjernekar som vil i hvert fall bidra veldig mye i en garderobe. Han er rutinert, etablert, har opplevd mye, og kan historien til klubben, så det tror jeg er veldig bra, så håper vi og tror også at kroppen til henne er bra, så han også kan bidra på banen. Ja, så har vi Elias Vingan. Når kommer Jonas Svensson og Fredrik Midtsjø igjen? Det er jo kanskje det neste spørsmålet. Ja, altså det... Altså, det her er jo gode kompiser. Det er veldig gode kompiser, det er det. Og både Fredrik og Jonas har gjort det veldig godt nå i Nederland. Og så vil jeg jo tro at begge dem er litt interessert i å kanskje prøve det neste steget. Ja. Jonas er jo kontraktsløs nå. Til sommeren, ja. Hvis ikke dette er helt feil. Så selvfølgelig, det har jo vært trivelig å få dem hjem. Men jeg tror nok at det blir et par år til før vi får se. Ja. Men jeg har gitt dem beskjed om at de er alltid hjertelig velkommen. Ja, og så vet vi jo det at Jonas og Fredrik, det er to gutter som er glad i Rosenborg. Ja. Så det er jo ikke umulig at vi får se dem før karriereslutt der heller. Nei, vi håper det. Håper det også. Håper det.
Greit. Da skal vi ta oss og høre hva han gjør, ikke bergenser. Helt og gjerne kanskje ikke si det selv, men han kommer ikke langt unna fra Kristoffer Zakariassen. Uff, Brann neste motstander. Vi har litt mareritt da fra i fjor, en veldig utvirkskamp. Hvordan skal vi ta revansj nå? Nei, som du sier, vi skal ha litt hevn fra fjoråret. Vi skal ut her og vi skal forhåpentligvis spille en skikkelig god kamp. Vi har litt å revansjere fra den Bodø-kampen, og vi har et mye høyere og mye bedre nivå inne enn det vi hadde i Bodø der, så det skal vi bevise her i morgen og forhåpentligvis høvle over Brann. Ja, da sitter vi litt med en sånn revansjefølelse etter Bodø-Glimt, spesielt andre omgangen, kanskje hvor vi ikke hang med som vi ønsket. Ja, jeg sitter med veldig revansjesugenhet, altså det gjør nok hele laget og hele klubben, for det som vi presterte i andre omgang i Bodø, det var ikke godt nok, og vi skal ut her nå i morgen og bevise for hele Norge at vi er mye bedre enn det vi presterte i denne kampen. Men så langt poengfangsten da, vi har 5 poeng, også 2 bortekamper hvor vi har fått med oss 1 poeng i begge, og en veldig overbevisende seier her. Hvordan er vi fornøyd med den? Nei, altså poengfangsten har vært ok, altså. Den har vært solid. Vi har 2 tøffe bortekamper, som vi sier, og vi har fått med oss poeng i begge de. Der fikk vi 0 i fjor, så det er jo positivt. Og så må vi ut her og revansjere den fjorårskampen mot Brann. Får vi 3 poeng nå, så har vi en solid start, altså. Da kommer vi, da har vi meldt oss skikkelig på for alvor. Når vi først snakker om poengfangst, Brann sin er jo ganske skral, bare tap i serieåpninga. Blir det en enkel match mot Brann? Nei, det blir ikke en enkel match. De har fått litt dårlig betalt utifra det de har spilt, for Brann er et ok lag. De har skapt mye og skåret lite og sluppet inn veldig mye, men er vi på beste her, så skal ikke det være noe problem. Da skal vi ut her og vise at vi er et veldig mye bedre lag og skape mye og få mye trafikk i boks og være god og sikker med kul i laget og forhåpentligvis skåre mye. Og hva er det vi skal ta med fra vikingkampen spesielt da, som vi skal bruke i morgen? Målet. Vi tar med målet. En offensiv Doff, og han har skåret noen mål også, så han har fortsatt egentlig der han sluttet i fjor. Hva synes du om Kristoffer? Jo, jeg synes såpass må han være. Altså, men når de kommer på hjemmebane her, så skal det jo gå for å vinne hver eneste kamp, uansett hvem som nesten er motstander. Og det synes jeg er rett attitude, og så synes jeg Doffen har vist at den fortsatt er litt fox in the box, som den var mye i fjor. Og så er det viktig at vi får kanskje brukt den enda mer også, at vi får den enda mer involvert i spillet. For de første par rundene, så kanskje han ikke har vært like mye på ball som vi ønsker å ha ned av det. Vi håper at Kristoffer skårer nok en gang i dag, i kveld. Tusen takk for at du kom, Markus. Hvordan er det å se på kampene og ikke spille dem? Nei, det er helt forferdelig. Det er mye verre å se på enn å spille. Det er ikke ja. Noe sur. Ja, jeg synes det er forferdelig å se på. Vi skal jo glede oss til deg, men få vondt i magen hver gang. Men vi gleder oss selvfølgelig til kamp. Snart skal vi få en ny gjest inn i stolen helt på tampen, men først så tenkte jeg at vi skulle vise et lite klipp fra klubben sin YouTube-kanal. Har du lyst til å komme enda tettere på det som skjer på treningsfeltet, på det som skjer på brakka, bli enda bedre kjent med spillerne, ja, da må du gå inn på YouTube, søke opp Rosenborg, så finner du kanalen vår der. Nå skal vi vise dere et lite utdrag fra da vi satt en mikrofon på assistenttrener Geir Hansen. Ja, nammenam, Carlo! Herlig! Tredje gangen nå, da skårer vi bra! Ja, klokka går veldig bra. Den er veldig bra, Jørn. Hører at Jørn sier veldig bra, Julia. Veldig. Sånn er det. Ai. Herlig, Emil! Og litt forbannet, Emil, da går det bra. Herlig! Hæ? Ja, men... Ja. Du er fysiken litt, Åge. Sånn, han gjorde sterk som faen. Kom her, Rasmus! Trykk til! Ikke la han skyte! Kom an! Kom an!
Geir Hansen i full aksjon på feltet. Namme nam, Carlo! Namme nam! Og det vi håper vi får se noen namme nam av Carlo og de andre Rosenborg-spillerne i kveld. Det nærmer seg kampstart. Og bare for å sagt det, kampen ser du ikke her. Den ser du på TV Norge om, ja, skal vi se, om en halvtime. Halvtime starter kampen mot Brann her på Lerkendal. Nå har vi fått inn en ny gjest i stolen, Jan Frode Jansson. Velkommen. Takk for det. Administrerende direktør i Sparebank 1. Det er en SMN, ja. Det er riktig. SMN. Ja, ja. Vi har tenkt det var fint å ta med inn deg her som gjest, for vi har jo vært så heldige som klubb da, og skrevet en ny avtale med Sparebanken. Ny femårsavtale. Fortell litt om denne avtalen. Ja, jeg kjenner jo i kveld at BankExtra gjør alt når det er kamp. Da. Men klart å ha signert avtalen, og største avtalen vi har signert noen gang. Og det går jo både på størrelse og varighet, og det er litt spesielt. Så vi er alltid sånn stolt over det her i kveld. Da. Vi er det. Dere er det, ja. Ja. Og så har det jo skjedd, altså vi har avtalen på 5 år, som vi er kjempeglade for. Det ble jo offentliggjort i forrige uke. Men så hadde vi også en sak for noen uker, ja, måned siden. Vi ser at drakta ser litt annerledes ut enn jeg har gjort før. Fortell litt om den prosessen og hvorfor drakta ser annerledes ut i år. Nå er jeg litt ny i banken her, for jeg har vært nordpå egentlig en år før jeg kom tilbake. Så er det sånn resirkulert banksjef da. Ja. Men klart, noe av det første jeg fikk høre var jo å få fjernet den her forbannet badeballen. Og vi er jo glad. Ja, jeg er glad du sier det. Jo, men jeg fikk jo høre det. Jeg liker jo klart tale, og så liker jeg handling også da. Så glad at vi har jo kikket på det her, og jo da, det er loven vår, men å ha det tallet to ganger, det har vært nødvendig. Så nei. Vi har hørt på det som folk sa, og supporterne sa, og man skal jo ha en drakt som man trives i, så vi har fikset. Supporterne er i hvert fall kjempeglade, og drakta, den er kjempefin. Den var fin før, men den er i hvert fall fin nå. Du sa jo nettopp du var resirkulert banksjef. Du startet i, kom tilbake i 2019. Mm. Og da har jeg jo fått med meg at du sier jo at du har et bankende hjerte for Rosenborg, men du skrev, eller bestemte deg for å komme tilbake, og så feiret du med å tape Rosenborg-drakta, men jeg mener jeg har lest. Stemmer det? Du har hørt mye, ja, men det stemmer. Altså, ja. Det er signert for Sparebank 1 SMN, og så satt jeg opp i Tromsø. Jeg holdt meg Rosenborg-skjorta og fann i en dals. Det var markeringen, så er jeg jo trønder. Så noen sånn, kroner fra mor, så tenkte jeg bare sånn. Ja, jeg er i banken, så trenger jeg ikke. Nei, det er sant. Ja. Men fortell da, hva Rosenborg betyr for deg? Det er klart at altså, avtalen er jo vurdert profesjonelt, og vi driver jo Midt-Norge og Trøndelag er her, og merkevare nummer én er jo Rosenborg, og det er jo ikke noe som engasjerer så mye, så sterkt og så bredt som fotball. Men kanskje for meg personlig så er det jo ekstra stas, for jeg har jo vært på Lerkendal her siden 75, var med far min på ståtribun, hang på gjerdet, ble litt større, snek meg over på sittetribun etter hvert, og har jo enormt med opplevelser fra Lerkendal. Så for meg er det stort, og det her er ekte. Da. Ja, jeg husker, jeg har hørt en del historier om det, at man snek seg over fra andre siden over på sittetribun. Du gjorde det du også, altså. Jeg vil tro sakene er foreldre nå, så jeg håper ja, Tove tidligere, så ikke jeg får noen straffebot og sånn. Og i dag er jeg invitert, da, men jeg tror ikke du var alene som gjorde det. Men det var hyppig, det, ja, andre gangen, så snek vi oss over. Da. Ja, ja. Ok, vi nærmer oss slutten på sendingen, men vi må jo høre hva du tenker om kveldens kamp. Brann, det er jo et stor oppgjør, selv om Brann har startet litt trått i år. Hva tenker du? Det er klart at jeg tenker jo alltid med hjertet når det gjelder Rosenborg, men i dag synes jeg skal være litt sånn røus egentlig med bergenserne, og de har en tung start, så tipset mitt egentlig er 6-1. Så jeg er veldig i tvil om det ene målet, da, men jeg tar det på røusheten. Du tar det på røusheten, ja. Ja, ja. Ok, ja, hvis tipset ditt slår til, da tror jeg alle trøndere blir rimelig godt fornøyd. Hvor ofte rekker du, jeg regner med at du er en travelmann, hvor ofte rekker du å kom deg på kamp? Ja, nå har jeg ikke vært her på grunn av koronaen, og vi valgte egentlig å gi billettene til supportere i stedet for å stille dem som sponsorer. Så nå er jeg jo tilbake igjen, men vanlig så får jeg med meg alle kampene. Hvis jeg kan, så er det fysisk, eller ser på TV-en, og er jeg et sted, så er det noen mobil under bordet for å følge med, så jeg får med meg alt. Okay. Ok, greit. Da begynner jeg å kjenne skikkelig i magen i hvert fall. Det er ja, 25 minutter til kampen mot Brann starter her på
Lerkendal. Kampen den ser du direkte på TV Norge. Så da er det egentlig bare å si tusen takk for at du stakk innom. Det satte vi veldig stor pris på. Og så skal vi være tilbake med en ny kampdag direkte før kampen mot Molde på mandag. Den tror jeg starter klokka 8, så da starter den klokka 7. Og da håper vi kan sitte der og snakke om de tre poengene vi tok mot Brann. Lykke til alle sammen, og så ses vi igjen. Ha det bra!